Tick-tack, hjertet går i flikk-flakk, hjernen løper sikk-sakk. Stopp meg, livet mitt opp ned, vil ikke våkne opp mer. Fire mil klikk, jeg har takket for deg, mens ingen vet om jeg vil takke for meg. Tåken henger over kåken, må jeg være våken. Jeg kan høre at tiden slår som dråper på min rute. Jeg lurer litt på, når begynte du å skrive musikk? Jeg tror jeg må ha vært 11 eller 12. Jeg er litt usikker, for jeg husker jeg lagde sånn lekesanger når jeg var yngre og sånn. Men jeg tror jeg satt liksom for alvor inn støtet når jeg var kanskje 12-13 år, slutten av barneskolen. Husker du noe av det første du skrev? Ja. Jeg husker den sangen der, eller den aller første sangen, den husker jeg også. Det var en sang som het Garbage Man. Ok. Hva den handler om? Det handlet om en bossmann. Mm. Faktisk om en trist bossmann. Dette hadde jeg nesten glemt. Dette var litt morsomt at jeg plutselig spurte meg. For det var en bossmann som liksom, det var livet hans, og han var ikke helt happy med det. Mm. Hvordan lærte du deg selv å skrive låta? Hva brukte du på en måte slags virkemidler for å lære deg å skrive låta? Jeg føler aldri jeg har lært meg å skrive låta, jeg. Egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg har jo bare skrevet, og så har jeg jo selvfølgelig utviklet meg, og det er først nå jeg føler at jeg begynner å bli mer moden i min tilnærming til musikken, og det å klare å uttrykke meg gjennom andre virkemidler i låtskrivingen og så videre. Låtskrivere har ulike måter å jobbe best på. Noen går på jobb om morgenen og skriver låta og går hjem klokka 4. Noen får på en måte den her drømmen på natta, står opp og skriver ned. Noen jammer seg fram til det. Hvordan gjør du det her? Det er jo en grunn til at jeg har på en måte kalt det andre albumet mitt for Nattergal, for å si det sånn. Det er veldig mange tanker som kommer på kvelden. Jeg har oppdaget at jeg skriver veldig godt på trikken. Jeg vet ikke hvorfor, men det er veldig ofte der ting kommer til meg. Tanker, ting som trigger meg. Trikken, og så er det ofte når jeg sitter hjemme og har fått tilsendt en beat eller kommer på en idé. Det som veldig ofte er jo at jeg skriver først tekst, melodi og så videre hjemmestudioet mitt. Og da også lager en sånn demo produksjon da, som du kan kalle det. Og så når jeg føler at den begynner å bli fast og gi meg et oppsig på en måte, når jeg kjenner at ok, dette er noe jeg liker, da kjenner jeg at jeg kan ta det videre. Men jeg har også begynt å utforske det der å jobbe på andre sine tracks og sånn, og det har åpnet en helt ny side av meg som jeg har lenge bare sånn ønsket å klare å åpne da, det der å og føle den friheten av at du har et track, og så kan du bare gjøre hva du vil oppå det. Mm. For det er veldig ofte at jeg føler meg litt bundet i forhold til det å ha liksom melodi og produksjon og alt satt når jeg går i studio. For da blir det sånn, da plutselig er ikke jeg så fri lenger da. Farer lurer alle dager. Samme hva jeg svarer, du kan kalle meg det du vil, men jeg er ikke noe redd, jeg driter opp i alt som du kaller for kredd, men jeg kan ikke være mester uten flere krefter, for jeg kan høre at tiden slår som dråper på min rute. Er det liksom en låt du har knyttet historie til som du tenker har vært artig å fortelle? Det er jo mye følelser og mye mørkt inni der, liksom. Så det blir jo ikke solskinnshistorier alt sammen. Men sånn som jeg husker veldig godt, når jeg skrev Regn fra blå himmel, for eksempel, da husker jeg veldig godt hvor jeg var, og husker hva jeg følte. Og jeg husker at jeg hadde drevet med forberedelser til Spellemann for noen år siden, når jeg skrev den, og var bare på et sånt mørkt sted, liksom. Og likevel skulle stråle og være så positiv ut av det. Jeg er sykt glad for at jeg skrev den låten, egentlig. Og, ja. Hvilken låt komposisjon skulle du ønske at du hadde skrevet selv? Det er veldig mange jeg skulle ønske at jeg hadde skrevet, selvfølgelig. For det er mye bra musikk, men
Jeg husker det en låt som spesielt har satt seg, og det er faktisk Tracy Chapman, Behind the Wall. Den synes jeg er helt fantastisk, og det at hun har den med på skiven, helt a cappella, og tekst og alt for meg i den låten er helt perfekt. Mm. Og jeg ser det så tydelig for meg, bare det hele scenariet hun forklarer. Og det hadde ikke blitt det samme om jeg hadde skrevet den, men det hadde vært fett å ha den i bukletten. Det kommer en generasjon med låtskrivere som ser opp til deg, og som skriver låter selv og komponerer låter. Har du et godt tips å gi dem på veien? Lære seg å skille mellom unødvendig mas fra utsiden og det som faktisk teller. Huske det at i denne bransjen så er det faktisk positivt å være sta og være lidenskapelig og bare la seg rive med i kunsten. Det gjør ingenting om du er en weirdo. Hva er Tono for deg? Det som jeg synes er så greit med Tono, det er at jeg slipper å egentlig sette meg inn i det så mye. For jeg stoler fullt og helt på at de har mitt beste well-being. Altså, de ønsker å ivareta det. Jeg slipper å tenke på det som artist. For hvis at jeg skulle vært på nakken til alle som ikke følger reglene for rettigheter og så videre, så hadde jeg ikke hatt så mye tid til å skrive og tenke på musikken. Så Tono er ekstremt viktig for meg, og så å si avgjørende. Hva er favorittlåten din akkurat nå? Favorittlåten min akkurat nå, det tror jeg må være nesten, altså alle låtene av Gene Aiko. Men hvis vi skal velge en, så tror jeg kanskje det må være The Worst. Mm-hmm. Den er helt episk. Favorittlåt å vaske huset til? Det er kanskje Foster the People med Pumped Up Kicks. Lørdagskveld på byen låt? Chris Brown, Loyal, uten tvil. Og det er ikke bare lørdagskveld på byen, det er bare årets anthem. Den er så fet. Søndagsmorgen da? Michael Kiwanuka. Jeg er alltid litt Kiwanuka. Er det sånn du uttaler det? Ja, noe sånt. Ja. Og hele hans album, egentlig. Hva er den mest romantiske låta? Ok, da, hvis vi skal være veldig sånn klisjé, så tror jeg faktisk det må være en sånn Bryan Adams-låt som heter Inside Out. Ja. For den er altså romantisk, kan fort bli veldig klissete, men teksten på den, den er helt rålekker. Og det er en låt jeg skulle ønske jeg hadde skrevet selv også. Mm. Tusen takk for en fin prat, og lykke til. Takk for det. For jeg kan høre at tiden slår som dråper på min rute. Og dagen drukner når alt jeg får er dråper på min pute. Yeah, yeah, yeah. Det er som det regner fra blå himmel, og ingen andre ser det. Og den skien jeg står under bare venter på å bli flere.